Spør du oss, bør mat bruke minst mulig tid på å reise, og mest mulig tid på å bli skikkelig god. Jo kortere vei fra bonden og hjemma til deg, desto bedre. Vi er mange som jobber for at norsk mat skal være trygg og god. Nyt Norge. Gjør det enkelt å velge norsk.